Heisan, fin frosk her. Mortal Engines. Regissert av Christian Rivers. Skrivet av Fran Walsh, Philippa Boyens og Peter Jackson. Basert på en bok av Philip Reeve. I de mange rollene finner vi blant annet Hugo Weaving, som den eneste ordentlig kjente. Hera Hilmar fra Island. Robert Sheenan. Og mange flere. Jeg hadde tilfeldigvis sett en promogreie for den her, der Peter Jackson prater om filmen. Så dumme meg trodde at han var regissøren. Og jeg begynte ikke å få til mistanke før litt ut i filmen. Stupid. Fail. Uansett, langt inn i fremtiden er planeten litt på felgen. Trenger ikke akkurat å dra frem i tid for at det skal være sant. I en fjern fremtid bor ikke lenger mennesker i statiske byer, men i mobile byer. Enorme mekaniske maskinerier på hjul. Eller belter, som ser ganske kul ut, by the way. Mortal Engines er litt ujevn. Det er noen kule ideer, og definitivt noen awe-inspiring scener. Men så er det litt dialog som er ganske teit. Og litt greier som minner veldig om Hunger Games, Divergent, The Maze Runner, og lignende filmer basert på bøker for unge voksne. Jeg tror den boka her er litt i samme gate. Nå ser jeg ikke at det er dårlig, altså. Men filmen er blanding av ganske kreative ting du ikke har sett før, og ting du har sett i de filmer jeg nevnte. Og noe av det første jeg reagerte på her var noen av karakterene. For det første er det mange som ser ut som de har parrykk. Jeg noterte ned, ser ut som alle har parrykk, men det er ikke absolutt alle. Og den ene hovedrollen, Tom, har et utseende som bare ikke appellerte til meg. Han ser liksom litt sånn dokkemann-aktig ut. Deler av handlingen fungerer ikke så innmari godt. Shrike. Det er veldig lett å skjønne hva de prøver på, men det falt flatt, synes jeg. Mulig at det funker bedre i bokform, jeg vet ikke. Siden dette jo er langt inn i fremtiden, i en litt sånn post-apokalyptisk fremtid, er det noen nods til nåtida? Det var ganske morsomt. For min del så kunne det vært lagt litt mer vekt på det. Hvorfor har det blitt sånn som det ble? Men det er bare sånn det refereres til veldig lite da. Handlingen vi får se mest av synes jeg ikke var så veldig interessant. Det hadde vært kulere å få vite litt mer om fortiden der. Actionen er for det meste godt laget og underholdende. Litt spennende innimellom. Unntatt en slåssescene. Den var dessverre for mye klippet. Regissøren har vist ikke fått memoet om at hektisk klipping i slåssescener er ut! I akkurat den scenen så tøyer de litt grensene for hva en PG-13 rating kan tåle, tror jeg. Så får litt fram hvor lattelige de PG-13-reglene er, fordi huer blir blåst av, og du hører lyden av sånn slicing og blod, men du ser det ikke. Akkurat så du ikke ser det. Det som funker er de her grandiose maskinene, og den storskala actionen, den er bra, og den er kul, men så er filmen litt for lang? Jeg var sikker på at de skulle ta en sånn der åh, nå tror du kanskje at du skal få se hva som skjer, men zipp, det finner du ut i neste film. Men de gjorde faktisk ikke det da. Det var jo bra. Men ja, jeg vet ikke helt det. Jeg var ikke helt fenget, men jeg var underholdt. Jeg tror jeg sier en sterk 6 av 10 til Mortal Engines. Men noen små tweaks hadde 7-eren vært i boks. Det er ingen tvil. Ok, kommenter, abonner og like, lystekke. Vi prates.